Da skal vi igjen se på et eksempel fra videoen Motivasjon 1, areal under graf. Det dreide seg om produksjon av panelovner som Glamox gjør. Og der så vi at N av T, som er gitt ved dette uttrykket her, det er antall produserte panelovner per dag, og der T-en vår, som vi ser på, er antall dager etter oppstart. Dermed, hvis vi tar den karen her nå, den der, og integrere over den, da får vi antall produserte panelovner produsert etter t antall dager. La oss gjøre en enkel kort dimensjonsanalyse at n total av t, det er det samme som dimensjon t n av t, og så har den der som også har dimensjon t, sånn som dette. Og da får vi den der, der det står her nå at det er antall panelovner per dag, og så skriver vi bare antall panelovner hashtag per dag, og så ganger det med t, som også er dag. Antall, t antall dager, og da stryker vi den mot den, og det vi står igjen med da er kun hashtag antall, som er da antall produserte panelovner etter t antall dager. Så kommer selve oppgaven. Oppgave A. Vis at det totale antall produserte panelovner etter store T antall dager er gitt ved denne formelen her nå. Altså, det er en vis at oppgave. Oppgave B. Anta at N max er lik 1000, A er lik 0,8. Da er oppgaven, hva er det totale antall produserte panelovner produsert etter 3 dager. Og igjen så var det litt sånn som før, at første oppgaven, den her, dreier seg om visa. Det betyr at vi skal ta utgangspunkt i det som er oppgitt i oppgaven, og så regne oss frem til det her ved bokstavregning. Altså, her er det ingen tall som skal være inne i bildet, det er kun bokstavregning, og da vet vi svaret her nå, siden det er visa oppgave, og det er fordelen, for da får vi ikke noen følgefeil. Altså, vi kan løse denne oppgaven selv om vi ikke har fått til oppgaven foran, fordi at det er jo da bare å bruke resultatet. Og da er det også et poeng at vi ønsker at dere studenter skal innse at denne oppgaven her, de dreier seg egentlig bare om å putte seg tallene der inn dit nå, med tillegg 3 dager der nå. Så denne oppgaven her er sånn sett enkel når vi bare innser hva oppgaven spør etter. Og da skal vi altså bare bruke resultatet her, og så sette inn tall. Så her derimot, her spør vi etter tall. Mens der spør vi bare etter bokstavregning. Greit, la oss løse den her. Det vi gjør da, da tar vi og setter den der n av t-en her nå. Altså den der, setter vi da inn i den her. Fordi at det var den vi skulle løse, og den her formelen her var jo oppgitt i oppgaven. Dermed, det første vi kan gjøre er bare å starte med å skrive det som er oppgitt i oppgaven, og det er viktig, folkens, hvis dere står helt fast på eksamen, se på de ligningene som er oppgitt, det er ofte står det hva slags ligning vi skal starte med. Og den ligningen vi skal starte med her, er denne oppgaven her, er denne ligningen her som var oppgitt, og så er det bare i anførselstegn å sette da n inn dit nå. Og når vi gjør det, så ser vi at da får vi det der, sett den inn dit nå. Vi har enda ikke begynt å gjort integrasjonen enda. Det eneste det vi gjør er å bare sette den ene inn i den andre, sånn som dette her, og den her var jo oppgitt. Så begynner vi å rydde opp før vi gjør selve integrasjonen. Vi begynner ikke å integrere med en gang enda. Det er bra å rydde litt opp for å liksom gjøre det helt rent det vi skal integrere. Og det første vi observerer da er at den n-maksen der er bare en konstant, den kan vi sette utenfor integrasjonstegnet. Det var en av de regnereglene som vi så på tidligere, så den satte vi utenfor der. Så er den eneren der, det kan du si er den eneren der nå, og så er det minusen der, og så tar vi og setter n-maks, for den står utenfor der også, og da er det bare den der som har en t i seg, det er den som er da der nå, for det er en t-integrasjon vi skal ha nå, så det er en t opp i eksponenten der. Så begynner vi å integrere. Så etter 3 linjer med regning, da først begynner integrasjonen. Så først er det innsetting og så litt opprydding før vi begynner å integrere.
Greit. Men da ser vi, vi må finne den antiderivierte av 1. Ok, men siden den deriverte av t er 1, så er altså den antiderivierte f av t lik t, fordi at når vi deriverer den, så får vi bare 1 her nå. Så den antiderivierte av 1 er t, og da går vi på en måte en etasje opp, for der er det t i første, og hvis vi deriverer den her, la oss bare gjøre det, deriverer altså t i første, så får vi 1 ganger t i 1 minus 1, for da går vi en etasje ned, og da får vi 1 ganger t i nullte, og t i nullte er 1 ganger 1, sånn som det her, som bare er 1. Da har vi altså vist dette her nå. Så, da har vi den antideriverte. Så ser vi på den der, så skal vi antiderivere denne karen her nå. Ok, da ser vi at den er litt vanskelig, men den sto også faktisk i formell, sorry, i kompendiet, som en del av de regnereglene vi hadde for antiderivasjon. Og da ser vi at en eksponensialfunksjon er sin egen deriverte, men på grunn av at vi har et eksponensialfunksjon her nå, så ser du at en a her nå oppe, så bruker vi da kjerneregelen, og når vi deriverer den her, så får vi e i minus a ganger t. Så, dermed så ser vi at den første her, setter vi inn bare for den øvre grense minus den nedre grense, altså t minus 0. Så setter vi inn her den øvre grense som er t, minus nedre grense som er 0. Og når vi gjør det, da har vi det vi skulle vise. Så det her kan vi gjerne ha kladdet litt på siden, men da er det altså 5 linjer med regning, så har vi det. Så er det oppgave B. Da skal vi etter t lik 3 dager, og så bruker vi formelen da fra foregående oppgave, altså oppgave A. Altså da bare smeller vi opp den formelen der, for det var jo den vi utledet og beviste og viste at i oppgave A. Og da er det bare å sette inn tallene. Da var jo denne n max, den var jo lik 1000, og vi har t'en der er jo lik 3 dager. N maxen der er fortsatt lik 1000, a'en var oppgitt der til 0,8, og den a'en der setter vi også inn dit. Store t er 3 dager, og dette her, altså først bokstaver og så tall, og det her er det jeg vil dere skal bruke kalkulator til. Og det er det jeg forventer og ønsker at dere skal kunne til eksamen, for det her tar vi ikke i hodet, det er kalkesarbeid. Og når vi gjør det, plugger det her inn i kalkesen, så får vi 1863. Så, konklusjonen er, det totale antall produserte ovner som er produsert etter 3 dager, da bruker de, her skal det stå N total, da bruker de, produserer de totalt etter 3 dager 1863 panelovner.